Men det vi har snakket om i dag alternativet, og jeg tror jeg har funnet en del av svaret. Dette svaret. Jeg har jobbet med dette i 10 år, og dette blir litt sånn speed dating. Jeg har veldig lyst til å selge budskapet mitt inn til dere. Men for å forstå løsningen, så må vi kanskje også reflektere litt over problemet. Disse tre karer, Steffen Pribe, professor i psykiatri ved Universitetet i London, Tom Burns, professor i psykiatri ved Oxford University, og Tom Craig, professor i psykiatri ved King's College. Og de sier de siste 30 årene har ikke produsert noen funn som har ført til betydelige endringer i psykiatrisk praksis. Det er ikke jeg som har sagt det. Og jeg tror vi kan gå lenge og la det synke inn over oss. Og så var deres løsning. The future of academic psychiatry may be social. Det er løsningen. Fellesskapet, var det Rasmussen snakket om. Vi er kanskje litt sent til å oppdage det, men vi er sosiale vesener. Vi føddes inn i et sosialt fellesskap. Vi blir frisk, er du syk, glad, forelsket, hva det måtte være, i et sosialt fellesskap. Og å tro at vi skal bli frisk på en annen måte enn i et sosialt fellesskap, da har vi misforstått noe grunnleggende. Og de er ikke alene om dette her. Et x antall engelske psykiatere. Psykiatri må bevege seg forbi dagens dominerende teknologisk paradigme og utvikle et mer betydningsfullt samarbeid med den voksende brukerbevegelsen. Det er det vi holder på her i dag. For meg så er dette møtet brukernes møte. Vi er her for å imøtekomme de, for å se hvordan vi kan. De er kundene våre. Vi skal utvikle et tilbud for dem. Psykiatri is in the midst of a crisis. Jeg synes det er faktisk tilfelle. Jeg synes vi skal la det gå inn over oss, at det er ikke bare vi skal gjøre det vi gjør litt bedre. Jeg tror vi skal tenke grunnig gjennom det vi gjør, og tenke på nytt. Kanskje vi kan faktisk gjøre ting annerledes. Jeg er såpass heldig at de siste 10 år som jeg har fått lov å samarbeide med Valdres kommune, og det de har vært veldig gode på, de har samarbeidet konsekvent med Mental Helse, LPP og RIO. Hele tiden, side ved side, skulder til skulder. Fantastisk. Reidar Andreasen, Bodø Nilsveen, Hanne Grønning, fantastisk miljø å samarbeide med. Siden 2002 så har vi hatt en videreutdanning i nettverksmøte og relasjonskompetanse. Og nå er jeg såpass heldig at jeg får lov å samarbeide med Ulle på avdeling DPS på Ahus, hvor vi altså har en videreutdanning. Det eneste i landet. Av en eller annen grunn så er det ingen andre som har skjønt det. Vi forstår det ikke helt selv, men sånn er det bare. Vi har vært med på å starte Starburst Helle, som et fantastisk brukerstyrt varested på Fagernes. Og så har vi fått midler fra direktoratet til å utvikle en håndbok og noen fordelige instrumenter som vi kommer tilbake til. Jeg vet ikke hvor godt det er kjent. Jakko Seikola. Love him or hate him. Det er veldig ofte det. Vi har noen har en del fordommer. Vet du hva? Det er så enkelt. Kommer raskt til, gjerne innen 24 timer, window of opportunity, folk i en krise, kommer fort til sånn at alle er motivert for å gjøre en ekstra innsats. Og så skal nettverket, det sosiale fellesskapet, ressursene, pårørende arbeid, det er de mange ressurser der, familien, venner, kamerater, trenere, lærere, hele det sosiale fellesskapet sier, nå skal vi hjelpe deg ut i din krise. Fleksibilitet, bevegelighet, det betyr egentlig brukerstyrt. Det er ditt liv, vi kommer til deg, du bestemmer. Ansvar og kontinuitet, vi må ha noen strukturer på plass, sånn at de som tar et ansvar, lever ut det ansvaret over lang tid. Kontinuitet, å holde ut usikkerheten, og ikke gå på denne løsningsfokuserte opplegget som noen har vært utsatt for. Og så dialogisme. Det er kort versjon, Ulle og jeg bruker et år på dette her. Etter 10 år så foretok vi en evaluering, blant annet med professor Tom Sørensen og professor Odd Steffen Dahlgaard, før han gikk bort. Konklusjonen. Nettverksmøtet har bidratt positivt i forhold til å trekke klientene aktivt inn i utformingen av eget behandlingsinnlegg,
behandlingsopplegg stimulerer til åpen kommunikasjon mellom pasient og nettverksmedlemmer og fagfolk, økt innsikten i klientenes problemer, fremmet sosialt støtte, styrket evne til mestring og bidrar til bedring i samarbeidet mellom fagfolk fra første og andre linjetjeneste. For meg så holder det i massevis. Vi burde ha dette her overalt. Og vi prøver å få det til gjennom en gruppe i Valdres som skriver en manual som er sannsynligvis ferdig rett over nyttår, hvor vi forsøker å kombinere arbeidet til Jaakko Seikkula, arbeidet til Tom Andersen, Anrita og Magnus har videreført det opp i Tromsø, Livet Fyran, Diakonhjemmet, Jørgeir, mange som har jobbet med nettverksmøter, og de egne erfaringer som man har gjort opp i Valdres. Og forsøker å sammenfatte dette på en enkelt forståelig måte, og så samtidig utvikle noen fordelede instrumenter, sånn at folk skal kunne komme i gang så enkelt som mulig. De siste 10 år så har altså Ahus jobbet med nettverksmøter og relasjonsarbeid. Fantastisk, de holder på å satse på å forske på dette her. Vi har som sagt denne videreutdanningen. Utrolig givende hvordan studenter kommer inn, opplever hva et nettverksmøte egentlig er, og sier det er ingen vei tilbake. Når du først har opplevd en åpen samtale i et nettverksmøte, så har du aldri lyst å gjøre noe annet. Og det er fordi vi nettverksmøter relasjonskompetanse, kjernekompetanse i psykisk helsearbeid. Det er helt grunnleggende. Hvor mye tid bruker vi på det? Å øke relasjonskompetanse og bedre evne til samhandling krever at temaet settes på dagsorden og prioriteres så høyt at det avsettes nok tid og ressurser. Det beskjed bør det gå til helseministeren. Ikke sant? Alle bør gjennom ett års videreutdanning i relasjonskompetanse. Faktisk. Og hvorfor det? Fordi opplæring i det kliniske håndverket i å jobbe med brukernes nettverk og pårørende og på folks egne arena og i deres hverdagsliv viser seg å være svagt ivaretatt både i videreutdanningen for psykisk helsearbeid og i spesialisering til psykiatere og psykologspesialist. Det er behov for å endre både kunnskapsutviklingen og de psykiske helseutdanningene for å understøtte morgendagens psykisk helsetjeneste og gi et tilbud som i større grad understøtter brukernes langsiktige bedringsprosesser. Spesialisttjeneste på brukernes arena, Rådet for psykisk helse. Det er dit vi skal. Det er det vi lærer når vi går på videreutdanning, å jobbe med folk i deres hverdagsliv. Så hva har det å si for å utvikle en medisinfri behandlingstilbud? Jeg tror at vi må ha egne medisinfri enheter. Jeg tror det blir helt fantastisk. Jeg tror vi skal ha intensivt psykosociale team, basert blant annet på åpne samtaler i nettverksmøter. Og så tror jeg mye skal være basert i lokalsamfunnet med brukerne. Men å ta det først og først. Fantastisk bok, Elisabeth. Du har skrevet dette. Psykisk helsearbeid med en medisiner og samtaleterapi. Det kan blant annet være nettverksmøter. Mange, mange ansatte, helt enig i det som har blitt sagt tidligere, gjerne flertallet på en sånn enhet skal ha erfaringskompetanse. Sjefpsykiateren i Nottingham i England har masse erfaringskompetanse. Fantastisk person, har vært inn og ut av psykiatriske institusjoner lenge, og så nå han sjefpsykiater. Utrolig hva han får til. Fantastisk mann. Traumeinnført omsorg, relasjonsbehandling, det dere som kjenner til Lars Torgård og det arbeidet som er skjedd i Stavanger. Mindfulness, det vi har nettopp vært opplevd. Rune, hvor er du? Ja, takk skal du ha. Jeg er såpass heldig at jeg er studieprogramansvarlig for Norges første videreutdanning i oppmerksomt nærvær. Så får jeg lov å drive med mindfulness som en del av jobben min. Musikkterapi, kosthold, fysisk aktivitet, yoga, kunstterapi, grunnen. Vet du hva? Vi kan fylle disse enhetene med masse spennende. Jeg har lyst til å bli syk sånn at jeg kan dra dit nesten. Overdrevet, det er ikke meningen. Men tenk på det. Hvis du begynner med en utlysningstekst, nå oppretter vi en døgnenhet hvor vi skal tilby sånn og sånn, skal vedde på at du får noen av de flinkeste, mest drevne, flotte mennesker til å søke på de jobbene, og jeg tror at de kommer til å gi en behandling som det finnes ikke maken til i dag. Det tror jeg på. Så det er bare å sette i gang. To minutter, Mark. Yep. Og så har vi forskning som tider på at ambulant akutteam med reell portvaktfunksjon for akuttavdeling i åpningstid 24-7 og adekvat bemanning kan gi hjemmebehandling til mange pasienter. Ikke sant? Vi må være for vi kan hjelpe at folk ikke kommer inn med nettverksmøter. Jeg tror mange liker nettverksmøter og Jaakko Seikkula, fordi det er så verdibasert.
Det er noe annet enn all ære til ACT og FACT og så videre. Men dette med verdier, det å møte andre med omsorg og et humanistisk perspektiv er viktig. Men kontinuitet, mye bra i Bærum. Vi har fått et samhandlingsteam, FACT, ressursgruppe ACT i Sverige gjør mye bra. Og så brukerstøtte, brukerstøtte, brukerstøtte. Folk som kan liksom dele dine erfaringer. Masse samarbeid, masse recovery-verksteder, døgnbemannet krisesenteret. Døgnbemannet krisesenteret har man innført i New York. Har dere hørt den da? First we take New York. Eh? Hvis de kan gjøre det i Bronx, Brooklyn, Manhattan og Queens, vet du hva slags befolkningsgruppe de har der? Har de mobile treatment teams, ikke sant? Intensive psykosociale team og crisis response centers. Brukerstyrt, brukerdrevet. Døgnbemannet, stedet hvor du kan komme og hvile deg ut og treffe folk som skjønner hva du opplever, og ikke pakke deg full av medisiner. Da har du bare 20 sekunder igjen. Ja. De skjer mye, en av de beste Department of Psychiatry, University of Massachusetts Medical School, holder på å innføre åpen dialog. Ja. Og så er jeg såpass heldig at jeg er involvert i et prosjekt hvor vi skal innføre åpen dialog i hele NHS. Vi begynner om 10 dager med en videreutdanning i London. Fantastisk spennende. If they can do it, we can do it. You just have... It's a political question. Vi må ville det, vi må ønske det, vi må kreve at det skjer i går. Takk for meg.